det blir vackert. Altså hvis vi bare strammer opp litt nå og starter den, så bør det kunne gå bra. Ikke så store kreps ut det går, men... Ja nå, passer litt på kanskje hvor bånden og slangen er, så slipper du å gjøre det ute I vann etterpå. Jobber for å styrke beredskapen.